Hei, om du skal lage en ArcGIS online-applikasjon, så det ofte viktig å sjekke hva slags koordinatsystem du har for bakgrunnsbildet ditt, og hva slags koordinatsystem som du har for ett eller flere av de temalagene du ønsker å vise. Her har jeg et bakgrunnsbilde og et polygontema med to polygoner. For å undersøke lagret koordinatsystem for bakgrunnsbildet, tar jeg høyreklikket på dette og velger Properties. Da kommer opp en meny, og ved å aktivere Source kan jeg bla nedover og velge Spatial Reference. Og her ser jeg at dette i en kartproduksjon som kalles Mercator Auxiliary Sphere. Dette det lagrete koordinatsystemet for bakgrunnsbildet. Tilsvarende kan jeg se på det lagrede koordinatsystemet for temalaget. Høyreklikker, velger Properties, og tilsvarende klikker på Spatial Reference. Og her har vi at det geografiske koordinatsystemet, så dette ikke projiserte koordinater, det koordinater på kula, altså bredde og lengdegrader. For å se hva slags vist koordinatsystem man har, høyreklikker man på Map, og igjen Properties. Her ser vi da både hva som vist og hva som lagret koordinatsystem. Her under Layers vises de to temalagene som i Contents, og hva slags koordinatsystem eller koordinater de vises i. Her geografiske koordinater basert på VGS 1984, og her har vi Web Mercato for verdens bilde. Det som vist koordinatsystem, satt her oppe. Og det som litt viktig når man skal lage en ArcGIS online-applikasjon, å sette det viste koordinatsystemet tilsvarende til bakgrunnstemaet. Så pass på at det som valgt her oppe samsvarer med hva som du finner her nede for bakgrunnstemaet. Velg det og klikk OK. Jeg skal også vise litt forskjell på de to som du ikke ser når vi har zoomet inn, men som du ser hvis vi viser hele verden. Da klikker jeg på Full Extent-knappen, og vi ser hele verden. Her da vist koordinatsystem tilsvarende World Imagery. Hvis vi velger til temalaget vårt, så det ganske annerledes utseende. Pass på altså at du har valgt koordinatsystemet, vist koordinatsystemet tilsvarende det som brukes for det bakgrunnstemaet. Velg den og klikk OK. Zoom tilbake til temalaget ditt, og du klar for å lage en ArcGIS online-applikasjon.